ankelen. Jeg har ankelartroskopi. Jeg synes det er ordentlig kult. Men det er litt slitsomt da. Ja, det er slitsomt å hoppe rett på krykker. Det er det, men... Ja, gå på krykker. Sånn. Nå fjerner vi dem da. Jeg skal bare legge på beina sånn at jeg ligger akkurat stedet. Ja. Ellers kan du jo bare legge det. Ja, det kan du bette med egentlig. Du får rope hvis du får veldig vondt nå. Ja da, det regner jeg med. Jeg må løse ned på det. Var det det? Mhm. Merker jeg ikke noe. Det var hele. Hæ?